Fyr opp Mac'en. Jo, hva skjer da? Må vi vekte? 2006. Det går ut, la deg homies med på media. Keepin' it real. Shit. Han er Morten H. Hvis du kuper meg nå, blir det få som kan hjelpe deg, det må du forstå. Jeg digger film og rapper om det 24/7. Når jeg chiller foran skjermen, det jeg i heaven. Mitt liv det reneste vits. Jeg har ikke en eneste jente venner, blikket mye tips. Nei, manus klipper for kaffe til kveld. Jeg ser jo litt på porno da, men trykker det til. Men nok på meg, se på deg, du jo mørkere enn natta, mann. Hvis faren din var svart, var du en egen kaptein Sabeltan. Men det skal du ha, for din søster bra. Selv om du flipper når jeg sier det, er hun jeg vil ha. Vi går på media. Blender is og ikke det. Hva skjer på gelit venn? Nå det giftet mitt trip. Skift eple alt kort fortalt. Vi går alle her på media. Tastatur aldri sur. Kostatur gud så ikke det kul. Det en kul for å bli lur. Du tror det krydda dame med ljus. Og du må gresse på tur. Vel Morten H, slapp av nå. Ta en sprøyt og la det gå. Ta en ring og la den få. En på trynet gul og blå. Da passer frikk og brå. Nå må du slutte å klå. Ellers roper jeg på Jarle, mamma, heist man fucking ho. Du kjenner meg fra skolen, men du finner meg på stan. Jeg roter ut med damer og drar fra mitt organ. Jeg en temmelig lang mann som liker damer på mitt fang. Og hvis du det shit, kan du få suttet på min stang. Mine venner mange, mine fiender få, og mine damer trange. Nettene lange, og jeg har mer som langt, men det kan være det samme. For nå jeg fremme, skal gjøre babes aklamme. Vi går på media. Men det tar jeg med et gris. Jeg ble shippet til Jar sammen med min mor og far. Jeg bor jo på en gard, selv om Jarle min kar. Skål deg, her det åpenbar og fest. Jeg drikker vi og dypper en godt i kusa og hest. Jeg setter meg på traktoren, fyrer opp en sig. Nå venter jeg på Thea, så jeg får meg et lyk. Ja, jeg heier på enga. Og hvis du spiller korta riktig, kan det ende i senga. Med en kar som vet å te seg, kle seg hovet i penger. Mine fiender blir denga, jeg medlem i ABCD og alle de gjenga. Vi går på media. En stopp, lukk i blender, iso, RGB. Hva skjer på G-ditt fel? Nå det gitt, nytt, rift, skift. Etter alt kort fortalt, vi går alle her på media. Ålreit, ikke for å revkjøre, folkens. Men da setter vi Mac'en i dvale. Ah, yeah.